Her er vi igjen. Nei, jeg vil ikke leke med deg, jeg. Jeg vil slikke deg i fjeset. Æsj! Nå kan du gå ned med. Jeg får ikke plass oppi her. Jeg er supergutt. La la la. Jeg lurer på en ting. Du ser litt lei deg ut. Jeg er litt lei meg. Hvorfor er du lei deg nå? Du mistet broren min. Hvor er broren min? Hvor er broren min? Jeg sier ikke hvor broren din er. Det kommer han kommer og... Hei, er du broren min? Ja. Nå er det Halloween. Ja, nå er det endelig Halloween. Det er ikke Halloween nå. Kan du gå og ta deg kostyme? Å, filleren. Jeg vil leke vampyr. Her kommer jeg. Du mangler skjegg. Hæ? Du mangler et skjegg. Hæ? Du mangler et skjegg. Hæ? Du mangler faktisk et skjegg. Åja, ok. Jeg skal finne opp i her da. Nei, roter du i skatteskista mi? Ja. Tenk om noen blir sur på deg. Du, kom her. Nei! Jeg skulle leke i skatteskista mi. Hei, hei. Her kommer jeg. Jeg vil ikke rese, Ville. Hei, hei. Jeg skal ikke... Jeg skal kjøpe meg Volvo 240. Åja. Vil du ha en hammer til å bygge med? Ja, takk. Jeg har det oppe i baklommet her. Vær så god. Tusen takk. Da kan jeg bygge meg en ny Volvo. Ja, vel. Ja, ja. Tusen takk for det. Det setter jeg utrolig stor pris på. Bare det tror du da, vet du. Jeg skal se. Sånn. Da ser jeg hvor mange. Følger jeg sånn følger meg. Noen som har sett rullestolen min, eller? Jeg vil lete la den her i sted. Brammansam, ja. Jeg ser at det er også Brammansam. Jeg skal bare lete litt her, ja. Da får noen andre ta av meg, mens... Jeg kan... Jeg skal ta vanskelig av badeland, ja. Åh, ser ikke jeg fin ut i dag? Ser ikke jeg fin ut i dag, da? Ja, du ser kjempefin ut. Åh, tusen takk! Jeg elsker deg! Jeg flyr som en engel, jeg. Det er det du driver med, ja. Da promper jeg på deg. Æsj! Du promper meg i ansiktet. Ja, ja, ja. Her kommer jeg. Jeg heter Sebastian og er... Jeg er politi med Sebastian og er en vennlig mann. For det synes jeg det skal være hvis man kan. Og jeg går omkring og passer på at alle har det bra. Og jeg synes at det er at alle sammen skulle ha. Jeg har laget et kardemommer som er for byen vår. Og i denne stunden skal vi leke nære lang. Man skal ikke plage andre, man skal være grei og snill. Og for røde kan man gjøre hva man vil. Hei, hei. Da kommer jeg. Kjenner dere Brammansam? Ingen er så skikk og stram. La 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 la. Overalt han kommer frem. For å få deg sikkert hjem. Alt det han kan. Brammansam er en alt mulig mann. Brammansam, du kan stole på han. Stole på Brammansam. Hei! La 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 la. Da
her på showet vårt. Hei, hei. Her kommer jeg. Jeg passer på litt på tannlegen. Nei, ikke lek den tannlegen nå. Ok, jeg skal sette den hos... Nei, du må ta sprøyte. Ok. Sånn. Jeg er ferdig. Åja, var det deg? Ja. Takk skal du ha. Ja, vær så god. Nei, hunder skal ikke være her. Nei, sånn gjør vi ikke. Nå tar jeg... Ja, det sprøyte i hånda di. Jeg merker ingenting, jeg. Hæ? Kommer ikke gjennom armen? Nå tar jeg... Smeller til deg. Au! Du slo meg. Haha. Nei. Da drar jeg med deg. Da tar jeg med deg til tannlegen. Nei! Ikke tannlegen!